Det jeg liker så godt med å sitte i kassa, det er at det er veldig sosialt. Du kommer veldig nært inn på kunden. Vi er jo det siste inntrykket kunden har av butikken. Og da er det om å gjøre at det blir et hyggelig øyeblikk. Jeg heter Marianne, og jeg har jobbet i kassa i Meny i 31 år. Når jeg var lita, så fortalte mora mi til jul og sånn. Jeg elsket å pakke inn, og jeg skulle bli butikkdame. Så sånn kjøkkenredskaper og sånn, det visste jo hun aldri hvor hun var, for det har jeg pakket inn og lagt plasser og greier. Jeg kjenner veldig mange kunder, men jeg vet ikke navnet på dem. Men de forteller sine historier om sine sykdommer og om familien sin. Og ja, de betror seg veldig. Det er alltid tid til en liten prat. Om det nå er kø eller ikke, så er handlevogna stor nok, så får vi til en liten prat. Og gode kundeforhold har jo gjort det sånn at jeg og en kollega, vi ble jo faktisk med god kunde her til Dubai. Jeg har alltid hatt veldig hyggelige arbeidskollegaer. Det har vært et godt miljø. Det er klart ting går litt opp og ned i løpet av 30 år, men vi har hatt et veldig godt samhold her, vi som har jobbet. Det som er artig, det er jo det at han som er butikksjef i dag, han husker jeg jo godt ifra han var liten med krøllete hår og satt i handlevogna til mora. Det var jo utrolig hyggelig å bli satt pris på når jeg fikk kongens fortjenstmedalje. Det var stor stas. Den fikk jeg etter å ha jobbet her i 30 år. For det er etter 30 år du får det. Foreløpig så står han på en bokhylle. Jeg synes det er utrolig rart at jeg har vært her så lenge. De årene har gått fryktelig fort. Og det må jo bety at jeg har hatt det veldig gøy her.